Og etter nok en tur til Tvedestrand så bråbestemmer vi oss for å kjøre innom Langesund på veien hjem. Og vi finner oss en fin plass ute ved Smitangen. Herlig. For denne lille byen er ny for oss begge to. Hei. Da blir vi her da. Så da blir det noen timer her i Langesund da, for å titte litt rundt og bli litt kjent med denne lille byen som teller 5500 innbyggere. Og nå midt i mai er det stille og rolig her i byen, men litt liv er det. Og på denne store brygga rett nedenfor torget er det tilrettelagt for å ha det fint, vet du. Behagelig, ja. Og så blir det å rusle gjennom de trivelige smågatene. Og vi beveger oss sydover mot Langesundtangen. Og på veien passerer vi Molostranda. En bitteliten charmerende strandperle. Og herfra ser vi over til fyret på Langøya. Her ute ender veien. Fin plass. Og herfra kan du oppleve Langesundtangen og Steinvika naturreservat. Og vi skal tilbake for å oppleve det, det er helt sikkert. Og på veien tilbake igjen mot bobilen så lar vi oss charmere av smugene og de trange gatene. Og så stikker vi innom Victoria Gjestgiveri og bestiller litt takeaway middagsmat. Sushi fra Victoria Gjestgiveri. Og avokado med reker, alapia. Alapia. Bon appetit. Så tar vi en avsluttende vandringstur forbi rådhuset og innom kjerka her i byen. Den gamle kjerka fra 1700-tallet brant ned i 1988, og ny stod ferdig i 1991. Og så går turen hjemover. Men jeg skal omtrent bare snu i døra. Ja, da er jeg på vei til galleri Gamle Eidsfoss, på Gamle Eidsfoss bruk. Og jeg er spent på å se, for der er det gjort i stand med en egen vegg til mine arbeider. Grafikk og tegninger. Dette er et spennende sted, altså. Og her har jeg hatt arbeidet mine utstilt for en del år siden også. Bra salg ble det den gangen. Så bli med inn på galleri Gamle Eidsfoss. Og her inne finner du fotografier fra Færøyene, fotografert av Ingolf Endresen. Klær og keramikk og porselen og sauer og pinnsvin fra Aina Borkenving. Også mine greier. Litt grafikk og noen små humortegninger. Ta en tur inn da. Og tar du deg en tur? Sett deg litt tid altså. For her på dette lille tettstedet skjer det mye spennende. Og på veien videre så stopper jeg her og tar en kaffe i bobilen. Før jeg kjører mot Sande. Forbi Selvik og utover langs den herlige veien langs sjøen her. Og så svinger jeg veien, vet du, og ned på denne plassen her. Ah, er det mulig? Jeg titter meg litt rundt og ser at det er det, faktisk. Og da blir det fri camping her, vet du. Ved vannkanten. Det blåser litt, men litt vind i håret, det er jo greit, vet du. Og jeg koser meg, jobber litt og rusler litt rundt og nyter den fine ettermiddagen og kvelden. Og så bærer jeg hjemover igjen, vet du, langs Drammensfjorden. Og snart på tur igjen. Følg med!